Det årets nummer, og årets nummer 12. Jeg fleiper. Igjen, dette må dere bare bruke. Trenger ikke være 12, hvilket som helst tall. Utdeler av prisen årets nummer, mine damer og herrer, Kjetil Rekdal. Ta vel. Hjertelig takk. Det hyggelig å være her. Det fint å kunne snakke i en forsamling, hva jeg kan kalle hver enkelt her i salen for en forbannet alkis, uten å bli tatt for faktafeil. Jeg her for å vise at fotballtrenere har humor, så her kommer en vits. Hva forskjellen mellom en fotballtrener og en pitbull? Lebestift. Her føler jeg at de starter knallbra, så føler jeg at de begynner å rote med formasjonene ut mot slutten. Og da er det viktig å få den vitsen ut av høyet og fokusere på neste vits. Jeg artig, som sagt, i... Ja. Jeg god på parodier. Så nå skal jeg ta en parodi på Tom Nordli. Sånn. Der. Den satt. Så da skal du bare holde fingrene unna den her. Det er Ålesund fotball sin eiendom. Forbanna alkis. Så sender Berit Riise på det. Her kommer en vits til. Hva likheten mellom en fotballtrener og en pitbull? Begge snuser. Ja, pitbullen snuser det gjerne i skrittet, da. Det gjør jo. Gjør noe gjerne ikke en fotballtrener. Kanskje med unntak av Tom Nordli. Hva sier du for noe? Bli ferdig selv, for vannet alkis, jeg orker ikke å snakke med deg. Vannet alkis, altså. Da skal jeg introdusere neste kategori. Den oppkalt etter Tone Damli Åberge. Nemlig årets nummer. Enkelt individets protestvise med Lene Kongsvik Johansen. Er det mulig? Skap i dag! Ikke finn dere i dag!